Bibelen om at signe seg her løtene fremhandlende i Bibelen om at signe seg. Du dekker av det blåe, Herre Jesus, som akkurat rettvis, akkurat grunnmødler. Herre Jesus, du dekker galgen, Herre Jesus, som sammenhender akkurat fjellags, Herre Jesus, som tøyne bønn, som du vil bevære og hende om det, Herre Jesus. Og Jesus kan be. Amen. Ikke skammast vi, han sier, han skammast vi, men jeg skammast vi det, men det er god dere, altså. Så minnes du oppen fra søgnen, søgnsvinklet, dere elmarskaja kompetanser som vi mennesker har, og kjøpt noe videre, og om det er vitenskapsmenn, vitenskapsfolk, vi har noen høven IQ, jeg vet nå litt at IQ betyder, men jeg husker ikke at jeg vet at det er ikke særlig at jeg har fått beskade av noen. Men her granska, og jeg husker det er fantastiske mer av vysende med vår, og trygg opp av kong og suttja skaper av verste langer vekk, sånn som alt er åra tutsjer, åra hundra som vitenskapsmenn får mer og mer vita. Så har vi stått til dømes at jeg vet ikke om det er 107 da man fann et avtøy at det var altså Jøren som mål rundt om solen. At man har en helt her at det var solen som malte rundt om Jøren. Og ganske vi på akkurat ekna vite vil halte at det er til god som mellom rundt om er eller akkurat, men det er vi som mellom rundt om han, det er tre som han. Og nå får vi inn da, og det her var god, historie god, universum. Men Jesus er god, som gjelder kontroll av Jesus. Han er rei, alt er og passer til oss. Antjofer som er perfekt sveisk klokkevers. Og dette er bare det ene som er god, vil jeg nå se. Og nå får vi hinner vi en god som hever, jeg vet ikke hva det er som er mer fascinerende. Det er vysen der, altså det er vysen av falskene, som gransker og søker akkurat livene god til himmelen, at de kom her til at, altså det er enda her. Og de kom her til, jo det er nok en intelligent, en intelligens, som får at det her er vedtatt. Så jeg halte det her, nå funner vi det, nå er det ikke mer, nå er det livet. Det er sjoma, sprellene er om det ikke funnet det av til å gå til dere. Han er nok mer her, og helt stekket her. God stekket her, det er nok ikke vi. Men menneskene er bare ikke klare å granske at jeg skaper en verk som er god langt enn her til. Og jeg har det faktisk i vind, det har vært ut i det, det har vært ut i år, men faktisk så sier jeg at universet ble mye å spandere. Men at jeg sier, eller vurs det, alt fyrer seg etter, det var til at hos personliggjør akkurat god eisen, da han kan gjøre hatter, da han kan heve alt det klokkeverset, alt det her fungerende, kørende, precis, om du kan flytas nærmere som helst, så kollapsar skaparverset. Men så gjør han seg eisne stunder til åkken, som han gjør innblåst som livsanda i åkken. Og det var det jeg har hukst deg om av møten om, at kanskje kvinner, hvis man tenker døme som er en kvinne, eller en pær, har arvet et kompassdel. Og på sted som hever vire, gammelt vire, arvende, og de bare stått inne til fremsøgning, og kanskje omtrykt og lykke bare åpne etter kompassstedet fra ta, men de er så dyrt bare så overstattelig, at vi ståndtjer det, vi leser det, det låser oss lang, og hvis vi holder omkring mer øre virlig igjen, så lover vi et par sted av stedet noen,
fram til å vise fram, og så går man litt atter fra øtlån, mødelig og vantlån, ja, bøtlån, litt av aksjørene. Men god skaper som har kontroll av øtlånhesen, han er så cool. Han er så, har så godt kontroll av øtlånhesen her. Og av akkurat salen, at vi er jo som en dyrabarst. Jeg sender på ympene, vi er jo noen, altså, at uistrede er altså egnasteiner, og vi er så overstatter, vi er saler, vi er kjønsteiner, som han har gått i avleikene om. Og han, det stender jo, han er god, som oppenberer seg selv. Hvem skal jeg oppenbere om min egen lage til? Han tar det tak at jeg er overstattelige kappastelle og fører det frem ut i løyve. Velvitende om vantan til at Gud skapte menneskene mitt i egen lage om at velge seg fra. Han kunne valgt å skape oss som kjøre instinkt, som prøysa, og gjøtte han som herre, men så har han vita til at djørene, eller robotene, eller programmene, tvinga hese her skapningene til å prøysa seg. Men han teker dette ur, han teker akkurat saler ur, skapar okkur, og vi stavrar det, og veit fullt og vel, at jeg har skapt disse skapningene her, og en heim, er som fortsatt er, at jeg har egenlegget med at velge meg fra, altså vrede meg som god. Og man må jo møte seg god, for at skal jeg tåre? Skal jeg virkelig tåre at jeg tenker det ord? Jeg har passet det veldig på dette. Jo, jeg har full kontroll. Jeg er ferdig her var sørste året til en av det. Og til jeg kunne nest å si jo, jeg lagt der, at ta ui kappastell, eller krukke, ta ui uilød brottene. De brottene for en knus, og vi ui akkara, altså kvarja som vi heva da, vi ferdig bare ut og kjepa lukt. Så vi kan skal vire ikke akkara kappastell, eller krukker, uilød, sånn jeg. Men så god til det, jeg tror en av okken, og er stattelige, han hever en av marsene at han i øtlen. Lykke som han heier, hvis filmen er med kom. Men det er kinesisk, hvor det gammel sier, eller det er verandre. Håndverk, ja. Jeg pekte som en av fri vær, kan man si, en slags standard, klassisk stell. Det var brottnær, så var det ikke vreka. Kanskje skrell, kassera som tapt, mist og brugnet. Og, men sigeren er at her løyma det atter vi, altså smelta det, løyma det seg at vi godtler haven en gang. Så det er at hver einaste pottaskær, einaste brot i okra løyv, vi er som uilød, døyre okra uilød, og okra løyv, mest ofte han i løyvene, okra meir og minne, okra løyv, kan brotnar at hver fyrir viri her, jeg hafi kvæja út, jeg hafi gjørst, jeg hafi vreka út frá svo ofta nú en laufi. Er neka til mun, jú til akkurat þá ég vit er í her, er og mun religi án, í stretti stíð, hér má neka gud domli tja jes, hér má okkur nægi miskun, som er lekk forbúi til hans og religi án, her som menneskene røyne at gjøre så som nekk et eller annet, at gjøre så, eller ikke gjøre så, for å matte til god. Men god sjølver, ta og vidt, sier Jesus, jeg hadde ikke gjøre deg. Du har kjent med tverfer, du eier meg, og du har kjent med alt andre. Jeg gjør meg, jeg makter ikke, jeg retter opp på, men jeg skal ikke gjøre. Ta er det at Jesus er senere, han godkjemmer og smelter og ser på sammen. Ta bløyver hver eneste
plantor, etla kappor, oila etla langer, etla oila etla erlo, for einasta oila som brotnar. Etta kan ikkje skje hvis det at oila ikkje brotnar. Men at han brotnar og fyrir Jesus, så vil hver einasta oila unik. Ikkje brotnar loika. Halleluja. Vi vil alt lekkar sérstakt kunstversk, som god formar til. Det stendur at ein av det er et ønsk som er åpenbrev, som vil lise av mongon, ja, mongon. Det vil åpen lise brøv, så jeg vil være unik, jeg vil kunne vittne om et godkjørte piano. Og ikke bare at takke Jesus for at jeg vil kunne gjøre hver eneste ene av åkken. Nå kan man ikke kvosse akkurat øyelød, akkurat hjørst og i bråten. Enn er nøyen ved åkken, enn er nøyen tøy, enn er ikke ute ved åkken. Årsak at jeg ikke har bøyden av vi, det er en valittenklæring. Om det jeg sier bøyden er svørere, men jeg har bare fett litt mye mer. Sorgarsons nun, trui, seitja. Det er bilder fra seitja. Det er faktisk Israel som kærsna meg. Men vi kan tenke til dere som om at det er så ubyggende, at det er skrift, det er ikke noe poetry som vi har funnet fram, men det er fra bybyggende, fra Sorgarsons nun. Til okkur og ég það hér og ekki er svo kjemna. Þú frekka í mig, altså þið er herrana, altså við býja þig herrana. Alla hefst hann til Salomon som býja þetta til herrana. Þú frekka í mig og tókst fríu frá mér. Ég glöndi þegar við gott þig. Og jeg sier til jeg ute i kraftmøyne og valgmøyne til Herre. Minst nei og utleggmøyne med ors og gav. Salmøyne minnes det og er mye bak møyne. Men hetta skal jeg letja med av hjertet og tøy skal jeg valgne. Til jeg nøy Herrens. Halleluja, det er nøye Herrens, at jeg ikke ute ved åkken, hun ikke oppe enn. Hun nødt kvann morgen, stål trofeste tøyen. Herren lotte min, sier Salmoen, du vågne av han. Vers 25 sier, Herren tegn gaver som boja etter honom. Tui sal, tui, ja, herren som gaur, tui sal i søtjer han. Det er godt at ein boja stittler etter frels og herrens. Halleluja. Ja, David, kunne bare takka til tid og kom. Og ja, David, kunne bare fjellet bøte sammen, for han skal bare blunta for å vise viring, fyrir sin skapar noen, som er minst til åkken, og minnes til åkken enn. Herre Jesus, vi takker deg fyrir, at vi kunne hava slutt av fyrirmyndir, Herre Jesus. Herre, vi har haft slutt av fyrirmyndir av menneskjum, Herre Jesus, som har boi etter det her, som boi etter frels og herrens. Takk for det, Herre Jesus, at du har eget tøyne, vent du måtte åkne, Herre Jesus. Takk for det, at du klarer å heve universet på plass, med at du minnes til åkne, og fullfølge en frelse med, så at vi kunne finne løsning til alt i Jesus Kristi. Takk, Jesus, og Jesus Kristi navn vi be. Halleluja. Amen. Etter tredje året, det er det
Hvis jeg har haft trusten linljøs brennende, så er det akkurat døde om akkurat liv, trusten linljøs, hvis jeg sier det, så mest er det ofte ut livetjøpen er kanskje det eneste ljøse sløkner av kærleika, kanskje kærleikjøpen sløkner, og gledetjøpen sløkner til det første utsekta som vi får øve livet, til det kærleikjøpen og gledetjøpen kan fana borsle enda sløkner. Men, her var vi til tredje stjerneljøs, til tredje ljøse, hvis det her blir vi og slipper å blive vi å brenne, og det er vånen, vånen av Jesus, så kan det trygge ljøse som er vånen av Jesus Kristus, ta i tog inn kjenne, ta i min vidtjengel tog inn komme, ta hjelpen kjenne fra herren, så kan det ljøse tendre livsgleden atter og kærleggen, det er Jesus, det er så kærlighet til mennesker. Tusen takk for det, og amen. Amen.